så skal jeg være hockeykeeper, og hva vel mer naturlig enn at jeg det I min hjemby, Halden? Og jeg har hørt at de pøkkene kommer veldig fort, så jeg merker at jeg gruer meg litt. Hei! Harald! Søren! Hei, hyggelig! Det alt det her? Alt det skal du på. Annars overlever du ikke. Hvor fort går en pøkk, vet du det? Den kan gå opp til 150 i alle fall. Kilometer I timen? Ja. Den steinhard, altså. Men jeg snuser jo ikke. Nei, men det går an å prøve det. Det obligatorisk? Jeg lurer på det. Åh. Mm. Vi klare? Ja! Mm. Åh, jeg ble kvalm av det. Da det min tur. Bare kom igjen! Åh! Ok, hva det viktigste I forhold til... Det bør med at du holder spaken riktig. Ja, det en god idé. At du vender for den. Om du... Sånn, den. Sånn, ja. Sen kjører du bare på känslan. Ja. Och känslan ja. Hvis jeg skal kjøre på min känslan och så vet jeg hvordan det her går. Dags igen. Ut. Fight. Hård match. Upp på tårna. Två finnar att hålla reda på där ute och en annan norrman. Kom igen då, alla samma ut och köra nu. Ska vi inte göra det? Ja! Fredrik Persson, nummer 2, Fredrik Sandgren. Nummer 25, Harald Rydman! Kom igen då! Hvor ble det da? Nei! Får noen griser I. Og nå straffeslag. Hæ?